Da. Trenger du noen 2x? Nei. Jeg har 2 av 4. Jeg skal trenger meg en red knot hvis det dukker opp, men jeg har bare en holo, den er jo herselig. Det er notert. Du er good på ting, eller? Har du tilstrekkelig på first aid? Jeg har 9. Å, helvete. Bil, det er motorsykkel. Fikk han av begge, det er vel det. Men de var jo...